down by the river, into the river and the river, I died by coldness. Var det jævlig mye smør? Glem mye smør. Og som Anne Brimi sier, det var en ting som bedre enn smør, og det mer rett smør. Søker opp symptomer mot allergi mot veps, ja. Bare ringer til legevakt da, for eksempel. Hører om jeg er allergisk. Det klør faen meg over hele kroppen, det klør så jævlig på ræva. Det er rimelig fantastisk, men jeg har fått fisk og jordvepsestikk midt i skallen.